Ja, mer om hvordan det går senere i programmet. Og nå er det vel sånn at det er akkurat cirka ett minutt til vi skal intervjue Jarle Bernhoft. Har du noe som på repertoar som passer som cirka ett minutt? Min far hadde noe som het Frode Larsens minutt, så jeg kan jo... Nei, det ble litt rart, ikke? Ja. Nei, vent litt, jeg har jo mitt eget minutt. Hva skal skje nå? Ta brillene på. Noe er på gang. Blir det akrobatikk, stønn som magi, eller stillhet som er alt for lang? Hans synskap diksjon, ansikt av gym, han er belagd av gelé. Showprodusent, ta sjekk etter frem, og talentspeider, følg med Kalles minutt. Hallo! Kveldens episode. Kalle imponerer på høye hæler.